Ja, ja, ja. Da er jeg så bedt også, klart du nå. Ja, skal vi. Ja. Nei, du også. Og jeg også, ja. Og også dere vil gå. Ok. Sånn. Sånn, ja. Der, da henger jeg sånn her. Se her, det er jo verre enn pressekonferanse. Ja, ja. Fikk du tatt det, okay? Ja, takk. Første gangen jeg var på TV på Momarken, altså i 88.